Tirsdag 2. februar kunne du se anker Ingvild Bryn si dette om koronapandemien på Dagsrevyen. Og at den sørafrikanske varianten kommer til Norge i mai. La du merke til noe der? La oss se det en gang til. Og at den sørafrikanske varianten kommer til Norge i mai. Noen så nemlig slik på Bryn da hun illustrerte et scenario fra Folkehelseinstituttet der den sørafrikanske varianten av koronaviruset kommer til Norge i mai. Flere folk på diverse hjørner av sosiale medier har tatt dette til inntekt for konspirasjonsteorien om at koronaviruspandemien er planlagt. Men Ingvild Bryn refererer jo bare til noe som står i en rapport fra FHI. Så kanskje det er noen der som kan forklare hvorfor de har formulert seg som de har gjort. Det var bare en av mange mulige utviklinger av epidemien. Vi laver sånne scenarier for å vurdere hva vi må forberede oss på. Ellers er det jo ganske treit å tro at vi står bak epidemien. Dette viruset kommer fra dyr, det smitter til mennesker, og nå begynte det å trives blant mennesker, dessverre. Men vi kan jo stoppe det, men da har vi ikke tid til å kaste vekk tid på sånn der vill overtro som dette. Ha det bra. Så enten snakker Preben og Vitsland sant, eller så er de veldig dårlig til å planlegge på FHI, for den sørafrikanske varianten av koronaviruset har allerede kommet til Norge, og vi snakker februar.